Vi blir anbefalt å spise fem om dagen, men lurer du på hva faktisk fem om dagen er? Vi sier at man skal spise tre grønnsaker og to frukt eller bær i løpet av en dag, hvorav en enhet er rundt 100 gram eller en håndfull. En håndfull kan for eksempel være en halv paprika eller en håndfull bringebær. Dette er et eksempel på fem om dagen.